Hei sånn, videobloggen! I dag har jeg en snack av en video. Det selvfølgelig Among Us med alle deres favoritt-youtubere og Mats Hansen. Så sett på setebeltet og kos dere med noen utrolig gøye runder med Among Us. Og en ting til! Vi nå under 5000 abonnenter fra å nå 100.000, som hadde vært veldig gøy. Den 10. november, altså for et par dager siden, så slo vi historiens rekord ved å få 1.699 abonnenter på en dag. Så mitt spørsmål til dere folkens, klarer vi å slå det? Jeg vet ikke. Trykk abonner hvis du ikke har gjort det. Hvis du på YouTube nå og ikke logget inn på bruker og ikke abonnerer på kanaler, hvorfor ikke bare starte med meg? Så gå og abonner, og så må du kose deg med videoen. Jeg kan si det med en gang, det Dennis. Ja da. Fuck deg. Ok, meg og Victor som impostere. Nå jeg klar. Ok, første skal gjøre å gå ned i medbay. Skal vi skaffe... Her det jo ingen da. Skaffe noen alibi. Skal vi gå først? Vil ikke gå i rom? Fuck, ass. Yes, jeg løper rett bort på cams, ser Rob og Dennis gå inn i medbay, tenker jeg skal gå og sjekke. I det jeg kommer inn så faller like til Rob, og Dennis hopper rett i venten. Stol på meg nå, hvis jeg tar feil, stem meg ut neste runde. Ja, ok, ja, ja. Jeg løp akkurat det samme. Jonas pleier aldri å gå på kamerane. Jeg var på kamerane og løpte tilbake og gjorde akkurat det Baiva skjønte at jeg kom til å si nå. Men jeg tenkte i stedet for å begynne å rope ut, så tenker jeg venter, jeg lar det ligge. Du tok den kule ruta det. Den kule ruta? Ja, må bare take the high road, ikke rop, ikke vær hissig. Ja, jeg satt jo bare og ventet på at Baiva skulle begynne å rope ut. For hvis jeg begynner å rope ut, så blir det alltid, ja, den er så aggressiv, da blir det ikke noe. Det veldig sant, igjen. Men det faktum at Dennis kun sier akkurat det samme som... Men du jo aldri på kamerane, Jonas. Du skjønte jo det med en gang jeg kom til å si det, og du visste jo at du hadde blitt busta. Det jeg sier er at nå gjorde jeg faktisk en jobb, stakk på security, så okay, noe greier. Men jeg kom jo løpende inn der, og boom! Så har vi garantert. Jo, vi tar begge to. Nei, bare ta meg etterpå da. Eller ta meg først. Men da må dere få ut bye-bye, for folk glemmer det hver gang. Dere må huske det. Dennis først, bye-bye etterpå, så har vi bye-bye med igjen da. For det vil si at da vi garantert at den ute. Men da må dere ta emergency-report etterpå, så dere får ut den hjemme. Hvis jeg hadde vært Dennis og sagt det her, så hadde alle bare stemt ut den andre personen. Du pleier ikke. Yes, han tok meg med en gang der. Nei! Oi! Man, for en gjeng med jævla... Ja, det her er helt sjukt! Det er så jævla dum, ass. At jeg klarte å overleve det der jo helt utrolig. Det helt fucking utrolig. Jeg må bare komme meg forbi en runde her, og få Jonas til å bli stemt ut. Legg merke til hvem som løpte av gårde der med en gang. Selvfølgelig for å gå på security, din forbanna idiot. Security? Nei, altså... Men Jonas, vi skulle jo ta en emergency meeting her. Du prøvde å komme deg unna så fort som mulig her. Mats, du har kalt inn til møte. Jeg tenker vi må prøve på nytt. Ja, vi må selvfølgelig stemme ut begge to, og den av dere som ikke er imponster vil være interessert i det. Fordi det bedre at vi har 7 plasser igjen, og en skurk enn... Hvem sprang ikke til emergency nå? Mats, Dennis og en til. Jeg sto igjen med kafeteren for å... Ja, Mats ble igjen etter reaktoren, så jeg bare følte etter tilfellet å være lik. Men ja, vi sto der, meg, det jo meg, Mats og Sleipnes sto, og resten stakk av gårde. I starten. Ja. I starten, ja, og så tenkte jeg spreng. Men... Det er jo så enkelt som at nå stemmer enige, Dennis. Nå stemmer jo Dennis, og så stemmer bye bye. Og så er en av de imposter garantert, og en av de offrer seg. Det er så 50-50 på hvem de det er, og så er jeg også... Nei, men nå knuse noen egg for å lage omelett. Ja. Jeg er med på å stemme Dennis, men jeg kan shadowe Jonas neste runde. Nei, for Lars Lorlund slipper unna, det er det som er problemet hvis dere gjør det. Det er greit at dere tar ut meg, det er helt fint. Men dere må ta emergency med en gang, ellers så slipper han unna. Ja. Det er litt farlig å reporte nå. Hvem stemte vi på? Dennis. Ja, meg. Men ta ut meg. Bare sørg for at dere får ut bye-bye også. Nei. Jeg skal bare gå og gjøre oppgaver, ja. Det er ulovlig å reporte. Da tar vi bye-bye på dyreren, da. Helvete. Jeg fucked up så hardt.
Åh, sorry Victor, jeg beklager. Den var skikkelig dårlig. Yes, få ut jorda. Ja, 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 ja. Nå må dere roe ned på avtrekket til her, da. Et kill from the grave. Ja, da. Sorry, Victor, sorry. Jeg fuck up. Nei. Den runden her, så skal jeg være hardcore detektiv. Skal gjøre mitt aller beste på ikke dø med en gang. 1, 2, 3... Fuck! Og så dreper han meg med en gang, den dritten. Jeg var i reaktet, der så jeg lå en YouTuber med dyre sneakers, altså Dennis. Ja. Crewmate, hele gjengen står her. Hvis jeg blir tatt i en stack kill nå, blir jeg lei meg. Ok. Kafeteria. Folk er i kafeteria, og folk er i... Ja, det er ikke noe informasjon her å hente. Jeg går inn i electrical, får gjort unna mine tasks der. Jeg slipper å bli drept med en gang, men det er en annen... Ikke drep meg, Dulle. Oh. Ok, Ole. Nå skal jeg ikke gjøre samme feil som jeg har gjort tidligere med deg. Ok. Men bye-bye slakta noen på admin, som da er Sleipnes. For jeg var på kamera og så at jeg så det. Men... Det var på edgen. Men hvorfor okay. sier du dette til meg? Fordi vi har historier hvor jeg har dritt. Men det var jo viktig som reportet liker. Hvorfor er det to? Jeg kom etterpå. Ja, jeg fant han på admin i hvert fall. Og det jeg så av Sleipnes var at han sprang ned fra cafeteria med Sondre. Og det var det siste jeg så av dem. Men hvis du så at det var Jonas som drepte den på cam, så tror jeg på det. Men... Jonas? Nei, vent da. Det var flere som var der inne og swipet. Jeg var der inne. Ja, det var en stor gjeng der, for jeg husker at Mats var der, for han gikk ut til noen kabler etterpå. Ja, og da gikk jeg til electrical. Men var ikke en lille bit i der? Jo, jeg tror det. Jeg var der inne, ja. Og så løp jeg ut. Og nå er jeg electrical. Så du det på kameraene, Rob? For det kan jo ha vært et ventkill. Det var liksom rett etter at du løp ut derfra, Dennis, så kom de inn. Bye-bye var rett bak deg, slakta, gikk ut, så kom Victor etterpå. Men så du det fysisk at han slakta? Jeg så, ja, for det var akkurat på edgen med kameraen der. Altså, du, okay. Du så at det var Jonas? Det er helt utvilsomt, enten for det var blod, og så kom Jonas ut ett sekund etter, eller halvt sekund etter. Men det stoler jeg på, for du var ikke der. Så, ja. Det kameraen var på. Jeg støtter den. Jeg aner ikke hvorfor alle tror på... Det er han. 100%. 100%. Jeg hører på stemmen. Men hvis jeg hadde sagt at jeg så det, så hadde han hatt den på meg. Du er mistenkt. Du er mistenkt på det. Jeg stemmer ikke på meg selv, fordi jeg er ikke fucking jævla imposter. Du stemt på hva? Skal huskes. Da ble jo bye-bye busta red-handed. Deilig. Nå er det bare en igjen. Dette blir jo en enkel win. Nå vet vi at Rob er på kameraene. Da tør jeg gå i electrical. Det er gøy å få ut det greiene her med en gang. Hvis Mats er nummer to, da blir jeg med. Nei, ok, han skal sikkert gjøre noe annet task. Det er greit. Dulle varer oppe. Er Dulle her igjen? Nå dør jeg nå, da. Ok, det er ikke Dulle, for han hadde definitivt drept meg der. Tatt den muligheten når den var. Så det tror jeg er greit. Ferdig. Mats bruker... Ja, han bruker sikkert lang tid. Jeg tror ikke han faker det der. Før noen sier noe, kan jeg bare påpeke noe nå? Og nå caller jeg ingen ut. Dette er bare en observasjon jeg gjorde. Akkurat nå når O2-alarmen gikk, så gikk jeg sammen med Victor, for jeg tenkte at «Ei, Victor er safe!» Jeg skjønner, velkom. Og så stoppet du opp, og akkurat når du stopper opp, så går O2-alarmen, og så begynner du å spreng. Jeg skal fortelle deg at det er ganske uheldig, fordi at jeg må alltid sjekke kartet hvor mine ting er, for jeg har ikke spilt det spillet nok. Så jeg må sjekke kartet hvor jeg har ting jeg må gå og gjøre. Hvor så, var dere da? Men la oss si kastbortid da, la oss si kastbortid her. Men, ja, men... Fordi jeg, Victor reportet oss da, de, altså hvis... Ja, Victor, det er greit, greit, klart. Victor reportet ut bye-bye, liksom, tenker jeg. Men vi kaster bort de. Hvor var dere? Victor... Storage, ja, Victor. Ok, Ole og Victor er safe, og Rob var der også. Hvor var like? Du, Mats, når alarmen gikk, så gikk jeg opp i stedet for å sjekke, for når det er O2, så er det vanligvis et like reaktor. Det var på kamera. Så da er det ikke meg eller Mats, vi stod begge og gjorde den der
memory huskegreia. Ja. Så og hvis Victor og Ole kan vouche for hverandre med at de var i storage, var Rob der også? Nei, jeg var på electrical. Men ja, jeg har et spørsmål til deg. Ja. Hvorfor kom ikke du i reactor når alarmen gikk? Du sto rett ved siden. Nei, for da sto jeg på kamera og så dere gikk inn, så jeg tenkte jeg bare skulle prøve å få meg. Ja, det er riktig. Kameraen var på. Men hvor var du, Sondre? Når Oto gikk, så var jeg i kafeteriet, kom ifra NAV. Jeg var på vei til admin. Var det noen som kunne så deg, kan vouche for deg, liksom? Lil Beatty så, vi møttes i inngangen til admin, i hvert fall. Ja. Så jeg kanskje si at... Når alarmen gikk? Nei, ikke når alarmen gikk. Eller jo, cirka, ikke så lenge etter. Men da er det Rob, da. Fordi Rob var electrical. Ja, det er den eneste kjappeste veien. Bye-bye i starten. Det var han som callet ut at han så bye-bye. Jeg har jo vært på kameran hele tiden, Dennis. Du sa ja, faen, at du så kameran på. Men da må det være Sondre en lille bit. Nei, det kan ikke ha vært meg. Du var på reactor, og du mener at det ikke er dere. Men hvor, det kan ikke ha vært. Hvor var like funnet? Rett ved der du ser på kameraene. Ta skipper, det er kun en. Ja, vi skipper. Vi tar en ny runde. Jeg er snill. Ok, det er ikke Ole, det er ikke Victor. Det er ikke meg, og det er ikke Mats. Da har vi tre igjen. Lil Beatty, Sondre, eller Rob. Jeg mistenker først og fremst Rob, fordi han var electrical. Som er en kjapp vent. Og både Lil Beatty og Sondre var det sånn... De kunne vært seg for hverandre. Nei, jeg skal ikke sove Sondre, det skjer ikke. Så det er jo relativt greit. Men jeg synes det skurret for begge to når de tok den vouchingen her da, så jeg synes det her var litt rart, for jeg er helt ærlig. Dette er vanskelig altså. Jeg liker ikke å gjøre tasks i nærheten av noe. Åh, ikke drepe nå. Ole og Victor er greit. De har jeg lyst til å henge med. Åh, ok. Så hvis jeg henger med, vi får gjort en nav. Så er vi good. Nå er det noen som er på kameran igjen, det er jo Rob da. Da tipper jeg vi ser et kill hvert øyeblikk på... Admin, der er Mats. Mats føler jeg meg også veldig trygg på. Kameran er på. Nå er jeg spent. Dere der er det sykeste jeg har sett. Ole og Dennis, hoppet dere i den venten sammen? Nei, du hadde lag. Hæ? Jeg var nede ved admin-bordet med Sondre på slutten der. Det var han. Ja. Nei, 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 da blir jeg ikke! Nei, hæ? Victor, jeg og du, Victor, har gått i lag, og så møtte vi Dennis i Shields. Han ble med oss opp til Navigation. Dere var begge i Shields, og så sprang jeg opp alene til Navigation. Det kan ikke være to, Victor. Det kan ikke være to. Det her var veldig weird. Har du spist sopp i dag, eller hva er det som foregår? Nei, jeg kom jo før. Jeg var jo her før nok, og så var dere der i rommet. Fordi den er safe på deg, Victor. Ja. Nei, det er det verste. Det er noen merkelig opplegg. Du vet jo at dere to er safe. Victor, nei, Ole, dere var jo sammen, og jeg fant like. 100% at det er én imposter igjen. Det er én imposter igjen. Og jeg så Dennis på slutten der i tillegg. Han var inne hos meg. Ja, og jeg kom fra døra. Han kom ikke fra ventene heller, han kom fra døra. Jeg så at dere var i skyet, og så gikk jeg opp dit, og så plutselig var dere der. Jeg bare skjønner ikke hvordan jeg så det. Da må du ha lag eller noe. Jeg skjønner at det er paranoid nå, ok? Men du så ikke noen animasjon? Men jeg bare skjønner ikke hvordan jeg så det. Ja, du så ingen animasjon? Nei, jeg bare så at dere plutselig var der. Ah, ja. Du er paranoid, ja. Ja, litt lag, det er fint. Det har vært veldig mye hjemme alene siste. Ja, skip, for guds. Ok, jeg vet ikke hva det der var for noe. Victor er jo 100% wildcard her nå, det er jo Snickers. Sondre kunne ha drept meg der, han går rett tilbake til admin-bordet. Jeg synes det er veldig rart at han er der så mye. Husk å få... Jeg må vite at noen er på kameraene først, så jeg føler meg trygg her. Ok, ja, det er nok av folk her i hvert fall. En på security, da er vel kameraene på igjen, tenker jeg. Ja, det er det. Ok. Da er vi en som er på kameraene. Jeg liker ikke å være i nærheten av Sondre. Hvis vi går opp her nå. Ser vi noen her nå? Ser vi noen her nå? Ser vi noen her nå? Det kan ikke ha vært Sondre, det kan ikke ha vært masse vans. Victor kommer ut. Ole kommer der. Victor og Ole har gått sammen her. Ok. Ingenting. Vi er en i Medbay, vi er en i Security, Sondre er tilbake her igjen. Han har drept for lenge siden nå, hadde han muligheten. To i Electrical.
Sånn det går for å sjekke det nå, tenker jeg. Ok. Er det kameraene på? Kameraene av. To electrical. Oi, nå har jeg tatt av comms. Jeg går opp i medbay, jeg. Jeg går opp i medbay. Jeg går og sjekker medbay. ASAP. Få se håpet da. Få se. Her er det noen flinke mennesker. Mats kommer ut der. Ok. Jeg har null kontroll. Jeg går bare etter det jeg vet, er at det er ikke Lille, det er ikke Mats, det er ikke Victor, og det er ikke Ole. Så jeg håper at en av de jeg tror det er blir drept nå, slik at jeg kan kutte ned på min søsliste. Den som røyk var, det er ikke bitig. Nå begynner det å bli spennende. Nå er det veldig spennende. Nå har jeg for det meste gått la med Victor, spesielt nå på slutten. Heng etter han som en hund. Ikke like ny Otto, men sånn står i navigation. Jeg føler meg veldig beskyttet. Og da sier jeg ikke at det er Victor. Men nå har vi jo egentlig løst saken her. Dette er kjempelett. Hvis vi går tilbake til når jeg fant like på Cam, ikke sant? Ja. Så var meg og Mats gjorde fremdeles en tasken i Reactor. Ole og Victor gikk sammen i storage. 100% Sondre. Men, nei, det er jo helt åpenbart. Hvor har dere vært i runde her? For jeg har ikke drept noen. Jeg har vært i runde på admin. Men folkens, han sier at han ikke har drept noen. Men hvorfor sprang du i motsatt retning, Dennis, når den alarmen gikk da? Jeg gjør det hver gang. For å leite etter lik. Hvorfor det? For å leite etter lik. Ja, det er jo veldig greit når han er imposter, at alle tror han går og leter etter lik hver gang. Det er jo på en måte et veldig godt alibi hvis man er imposter. At alle tror det uansett går og leter etter lik. Og så er det man går og skaper. Ja, men det vi kan gjøre er at hvis jeg tar feil nå, så er det bare å stemme ut. Ja, men ja, ja. Men jeg får ikke, jeg fikk stemt. Jeg stoler opp på det. Jeg får og kikket veldig mye kameraen, og da får Dennis og får så sykt mye inn på det. Men vi vet jo at en er død fra før han. Mens han var på høyre siden, mens reaktoralarmen gikk av. Hæ? Men vi vet... Hvorfor vet vi det? Fordi det går så tregt, mener du? Nei, fordi at Rob er død, som callet et bye-bye. Så det at Rob ikke var imposter når han callet et bye-bye første runde. Ja. Ikke sant? Så det er jo bye-bye var 100%, så da vet vi at en er død. Jeg har vist å skuppe av meg selv når jeg ser deg, Dennis. Og da hadde jeg blitt veldig glad, men så god er jeg ikke. Men gidder du å stemme, Victor? Jeg gleder meg at du blir skuffet. Ja, vi får se. Ja. Rob the Investigator! Men jeg jobber opp. Hva er rammet av det starten her? Ja. Det er så dritt å være alene fra første runde. Ja, det er helt jævlig beklager det sånn. Yes, det var Among Us. Jeg håper dere likte videoen. Hvis du likte videoen, trykk liker. Vil du ha mer Among Us, trykk liker. Synes du Drammen er dritt, trykk liker. Vil du se mer videoer, trykk der. Vil du ha dritfett merch, trykk der. Peace out, ha det bra. Jeg er glad i meg selv.